Men det er jo nærmere slett. Ja, jeg heter jo faktisk Magne Berge, han kom med. Berge, ja. Ja. Jeg er dyrt og krangler på, han heter Magne Berge. Ja, men han synes også han. Nei! Jeg var vel oppe på Vestbygget, helt på endene, og kjøpte høya en på mange år siden. En som jobbet i Norsjøen. Ja, ja, ja.